Marty. He said. Yeah. Tenk på den. Det der er feil. Men du må slette den Windows Movie Maker du har nå, og laste den ned på nytt. For da kommer det nyeste versjonen, og det er da du klarer å redigere stemmen din som sitat. Ja. Ok. See you next time. Og forresten så må du gå innom bloggen min, lillesbjerkelund.blog.no, og gå inn på bloggen til bestevennina mi, fridaesbjerkestrand.blog.no.